til wifi sånn et år nå, og da har jeg sånn 2 MW ned. Og nå har jeg 8. A huge difference, ass. Isa, hun så litt silly ut. Eller hen. Orissa? Yeah. Mm. Very steely. Åh, oh, det var skinnet. Ja, ah, det så ikke så silly ut. Hvilket skin? Forest Spirit. Ja, ah, Forest Spirit skinnet ser jævlig fett ut. Det er anniversary eller loot packs, da. Og det er sånn litt cringe. Fordi ingen vet når anniversary er, egentlig. Du får bare en notification om noe som må du følge med. Er det deg? Jeg har den. No fuck. Du gjorde den, for jeg har ikke spilt siden sesong 3. Du gjorde den, for jeg har ikke spilt siden sesong 3. Oh no. For jeg har ikke spilt siden sesong 3. Oh no. Oh no. Oh no. Hva? Oh no. I'm watching her on stream. Oh no. I'm watching her on stream. Oh no. My voice is watching her on stream. Oh no. My voice is watching her on stream. Oh no. My voice is watching her on stream. Stemmen blue da gjennom streamen. My voice is watching her on stream. Men gjør det fortsatt, baby. Stemmen gjør det fortsatt, baby. Er du ikke det? Stemmen gjør det fortsatt, baby. Er du ikke det? Hallo. Men jeg krysset streamen der med målet gjort. Nei, ta en sitte på Håkon streamen. Nei, ta en sitte på Håkon streamen. Nei, ta en sitte på Håkon streamen. I don't understand. You're hosting me, dumbass. Wait, what? You're hosting me, dumbass. Wow, that fell off. Wait, what? You're hosting me, dumbass. Wow, that fell off. You fucking dumbass. I know. Wow, you fucking dumbass. What the fuck are you? You're fucking dumbass. What the fuck are you? You're fucking dumbass. What the fuck are you? You're fucking dumbass. What the fuck are you? Men jeg begynner å lure oss. Men jeg begynner å lure oss. I was joking. Men jeg begynner å lure oss. I was joking. La oss gjøre det sånn som han der karen. I was joking. La oss gjøre det jævla TF2-videoen. La oss gjøre det jævla TF2-videoen. Ja, og så trenger jeg bare å skru opp bilen, guys. Ja, og så kan jeg bare sånn. Ja, og så kan jeg bare sånn. Hva det verker det blir. Den kommer til å bli jævlig. Hva det verker det blir. Den kommer til å bli jævlig. Hva det verker det blir. Den kommer til å bli jævlig. Oh my god. I am cursed. This must be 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 my god. Just getting worse, Jesus Christ. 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 Jesus Christ, det var hit. Åh, du stopp. Åh, jeg må klippe det der, altså. Åh, ørene mine. Jesus. Ja, det der var ikke digg. Add me, guys. Hva heter du? Send det i chat, da. Thank you.
Eddie McFreddy. Eddie McFreddy? Ja. Hva heter Eddie McFreddy? Hva heter du? Hva er hashtaggen? Holy shit. Hvor er det? Åja, 21482. Sendte jeg riktig. Wow, det legger litt. Kanskje jeg må senke... Ja, kanskje jeg skal senke graphicsen litt grann. Det er ikke vits å ha den på maks. Nå som jeg streamer også. Wait, there's epic? Oh my god. Du, la meg bare restarte her, hørte jeg. For å få litt lavere graphics. Har du klippet den da? Wait. Åh, den klippet er så based, ass. Oi! Nei, jeg gleder. Aksel, hvorfor stoppet du å spille Overwatch, what? Jeg måtte restarte bare. Ah. Er det noen som har Eddie McFreddy som jeg kan invite, eller? Jeg prøvde å legge den til, men han har ikke svart på min invitasjon. Åh. Fy faen, ass. For et rassør. Vi har fått noe. Nei, men det er fordi jeg 100% har skrevet det feil, da. Mac med A? Nei, han skrev du inn i chatten. Ja, ser du det? Jeg skjønner nå. Jeg skjønner nå. Du. Jeg har Discord, og det er en grunn bak spillet, det er mega cursed. Det klippet, det er beast. Send, du sendte det her, ja. Epic skins. Jeg så det klippet. Hva er all verden av dette? Vi bare snakket litt. Håkon drev og utenstod meg. Det er bare en average. Det er bare et average voice call fra Ratch. En snutbox. Er man da med? Ja, noen som leker litt med bestikken. Nei, jeg mistet liksom... Det var ikke med vilje. Ja, jeg hadde så bestikk på pulten. Men greit, jeg satt fra meg et glass, og det var det som hørte så jævlig AIDS ut første gang. Er du sikker på at det ikke var min? For jeg hadde... Det var nok en saftig kombinasjon. Altså det som er jeg har jo mic-standen mountet i bordet i tillegg, så hver gang den treffer bordet, så er jeg bare sånn... Kjær da, Somi, men jeg har den på mousepaden min for å hindre litt lyd. Oi, har du fikset mic-stang? No. Mic-stang? Åh, mic-stand, trodde jeg du sa. Det står jo på porten. Alright, let's go. Vi gidder ikke over noe, ikke sant? Vi driter i den. Jeg har liksom... Nei, vi tar bare open competitive, det er helt fint sikkert. Hvorfor er Herman uninvitable? Hvorfor er han... Wait, er det ikke sånn cringe at man ikke kan være mer enn 4 stykker i party? Jeg er i party. Åh, du er i party. Ja, say less. Den er... Jeg så ikke at han var i party. This guy... Easy pool! Hvorfor må alle spillene være så jævla politiske? Faen, eller? Og så bytter du til den, da. What the fuck, Herman? The LGBT community is ruining my video games! Han tror ikke det er det samme... Møsnes baby, lykke til med studering. ...som i fjor. Return to Munke? Hva faen er det helt der? Yes! Return to Munke? Jeg prøver ikke å skan. Frykt ikke, karer. Husker jeg, vil dere ha McCree eller... McCree eller... Jeg vet ikke hva det greiene han gjør. Bare vel det. Rolldog var min hero. Ja, spiller Rolldog da, det er bra, den tenkte. We are defenders. Så spiller du healer from Rey. Jeg kan prøve den i Mercy, jeg vet ikke helt hva jeg gjør. Den gjør det samme som vanlig. Lucio er bra da, Lucio er bra på denne feil. Er den? Ja, ja, det er gøy. For å defende high ground så funker han fett. Ja. Men Mercy, ikke sant, Mercy, det må du huske med Mercy, Herman, det er at, ikke sant, når du dasher til folk med shiften, når du er liksom, når du flyr mot dem, så kan du trykke space når du liksom er ganske nærme dem, og da vil du sånn launche deg selv inn i luft, da, hvis det er mening. Du vil fly sånn dritlangt. Det er veldig nice. Det må du bruke. Dude, I'm lagging like crazy. Jeg vet ikke hva som har skjedd. Jeg trenger gearing i Torren. Torren, jeg trenger gearing. Jeg trenger gearing. Jeg kødder ikke. Jeg bak deg rett bak deg. Nei, er det greit det? Nå er det takk. Til det da! Faen. Å faen.
Det er jeg legger så sykt. Hva som har skjedd? Drep Rodog! Død! Rodog dead, Rodog dead. Da må du delta til å høre meg. Ja, vi kan det. Ja, vi kan høre deg. Jeg har lenge, jeg har sånn, det støtter sånn hvert sekund, jeg har sånn 3 frames. Oh. Any help on the cart, guys? Kan du sjekke oppløsning? Killing the DPS's. Fiksa, det funket jævlig fett i går, da. Har du noe annet opp i bakgrunnen? Nei. Anything help, anything help, anything help. Er du? Apes together strong. Ok, da er det spar ulten din til meg når du får den, ok? Legger du fort til deg, man? Yeah. Det er jo støtter hvert sekund. Let's fucking beat these bastards and then you fix it. Det er bra at jeg spiller loser, jeg bare står her og hiler. Stopp og... Nå må gå på karten, nå må gå på karten. Jeg kan ikke gå på karten. Nice, herlig. Am I doing it? You're doing it. You're doing well. Drep Mora, drep Mora, drep Mora. Nice. Nice, Eddie. Men Sogra på fire on us. Oh, the stuttering is fucking insane. Oh, det blir litt bedre. Vi liker det. Men jeg kan ikke bevege musa da, for jeg legger. Hvis jeg står i en retning hele tiden, så er det brunt. Takk som du spiller Mercy, da trenger du ikke å flikke musa i dette. Ja, nå er det trykket på folk. Oh shit, bak oss! Jeg vil ha meg rævkjørt av... ...han her, altså. Soldat 76, står bare på high ground og... ...med rævkjørt oss bakfra. Alright, og jeg har ult, Håkon. Ja, vi trenger ikke å bruke den nå, da. Nå som vi har... I'm getting fucking killed by Lucio here! Ended. Wow, wow, wow! Okay. Reaper here. Run! Jeg prøver å hitte en... ...soldrein litt. Ah, Torren, har du ult? Yeah. Ja, ult, skal jeg kjøre. Ah, jeg skjører. Jeg blir ikke... Jeg vet ikke. Jeg kan ikke se shit! Holy shit. What's even happening? Dude, I'm killing everything! Nice! Den heroen her er jo skikkelig skill, det er bare holdt inn skyldknappen. Ja. Og så sto Torren og healet meg, så jeg bare... ...trengte ikke noen... Dodge litt. Yeah, sure, jeg healet det. What? Hva var det som healet meg da? Jeg aldri ikke, jeg bare skjøt det. Jeg trykket på E, hvis det hjelper. Oh, det hjelper, det hjelper, det hjelper. Bring the fight to them. No. Kill them. Åh, det er skyld. Fuck. Heal me. Okay, everyone. Help. Oi, se du! Soldier går opp. Han går opp til deg, Håkon. Nei, han står. Nei, han står inne i hjørnet der. Han soldier. Han er bedre. Han kommer ikke opp hit til meg derfra. Ja. Nice, just det. Herlig, boys. Push him back! Push him back into the spawn. Brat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 . Jeg har ult nå, Torren. Har du ult? 92. Nei, bare spar den til de pusher. Vi kan ikke waste det før de pusher. Jeg står high ground, men... No, they retreat! Nå begynner det å nærme seg tidspunktet, Torren. Jeg bare sier det. Ja, har du ult? Ser deg ikke, da. Jeg er over deg, over deg, over deg. Er du nå, er du nå? Åh, jeg må overleve! Jeg er ikke i position. Åh, 1 HP! Nei, jeg døde. Fitte. Det var big int da vi klarte å ta på der, ass. Jeg hadde sånn 4 stykker på meg. Inne et lite rom. Nei, jeg choka. På en casting couch. Men jeg har ikke spilt. Han bare ikke løp inn døra. Vi må inn døra. Stopp karten. Ja, det var ikke så lurt delen her. Du, vi kan ikke bare hoppe inn på karten. Det hjelper ikke å hoppe inn på karten. Det hjelper. Det gjør ikke det. Det gjør absolutt ikke det.
Run away. I'm running. You're retreating to the corner. We need to go together, guys. We are together at the corner. And now I'm together. Sorry, bro. Ah, hello. Så är det slå. Åh, jag blir fokuserad som ett halvete. Oh shit. Bara ut nu bara. Alla mitt är sånt perfekt. Det har inte skött. Det är bara mega pusher man ass. Jag kommer upp på den. Roll dog in här. Roll dog in battles. Oh, I'm dead. Alright guys, we just need to hold for two more minutes. Get on the cart, get on the cart. Jag måste ha det här för oss. Nice then. Alltså, bortsett av det at alle sammen brukte ultisene for likt, det er jævlig skjønt da. Yeah. We just didn't know how to react, because we're bad. And that's fine. Den siden av oppfølgen av visen. Legg deg halve runden, så jeg skylder på. Men du legger ikke nå lenger? Nei, ikke sånn kjempe mye i hvert fall. Det er spillet bare. Ja, det er bra. Ja, det er bra. Ha. Åh, oh shit, man tar fram Genshin. Nå er det time to unleash it. Nå skal jeg spille Oni, det du får fra å spille fucking Heroes of the Storm. Nå skal det unleashes. Altså, om det går... Åh, oh shit, Genji og han så. Oi. Så. Need more damage. More damage. Let me actually just... Jeg kan spille sånn, jeg kan spille... Nei, men jeg kan spille tank, liksom, hvis Eddie vil spille DPS. Må vi ha to tanks? Vi burde, dumt, men jeg kan... Jeg skal bezerra, jeg vil få bezerra. Neit. Faen, hva er det som skjer med gamle? Hvem faen var det som hila forrige gang? Eddie. Du og... Nei, du og Herman. Ja, jeg er Herman og Eddie. Eddie hila forrige. Har du bronsehiling? Ja. Jeg har silver healing, faen. Fucking... Hva var det du spilte her, eller? Han bare... Han spilte Raw Dog, ja. Det er bare self-healing, da. Wow, that's a bastion. My shield is dead as dicks. Bare slå Frodo fra siden, og så ødelegger vi... Help. Jeg roller på toppen her. Reloading! Jeg går flanker, Raw Dog. Nei, bastion. Hey guys. Soldier på toppen her. What? Jeg trenger hjelp! Healing, Herman! Heal, Herman! Heal! Hva gjør vi med han der kameraten på toppen her da? Ja, altså, jeg er på han. Jeg irriterer han nå, liksom. Han kommer til å hjelpe meg fra han. Jeg trenger healing desperat, ass! I'm dead. Dude, hvordan er det? Dere er bashing nå! Nice! Nå pusher vi! Vi må drepe... Moira? Dude... Jeg tror kanskje jeg spiller... Skal jeg spille Widow, bare for å drepe med han soldieren? Jeg gjør det. Ja, gjerne. Yep. Eller et eller annet for å conteste den på høyre. Men da må noen andre deale med han der jævla bashen, men... Nei, han er fortsatt. Men jeg dreper han. Get close. We need to get it under the bridge, boys. Nå er det jo gus. Any card gamers? Carding. Soldier død. Vi ulta på Moira. Moira bak oss. Distracting. Need healing. Desperately have 1 HP, please. And then run away! Du kommer! Card is being pushed. Pushing. Vi kommer! Drep en Warhog. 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 Guys. Just kill this guy. Soldier box! What the fuck? Hvor vent der?
Han var bak oss, han lot oss kjøre inn, er det mulig? Kill han, kill han. Out. Kill Bastion. Han er soldier hurter, soldier hurter. Han blir healet som faen. Nei, da, han er rett bak han. Jeg har to soldiers oppe der. Ja, hva faen? Det var Baptist. Var den ene. Okay, jeg drepte han, jeg drepte han, jeg drepte han. Å faen, det var Bastion, ja. Ok. Ok! Ja, man må gjøre navn. Nei, en Bastion show deg for å stoppe lappen. Yeah. Jeg tror jeg er kul da, Chad Hart. Yeah, sure. Bastion oppe inn i flyet. I'm dead as dicks. Jeg bitter, jeg bitter, jeg bitter. Yep, this happens pretty much every time. Bitter i lønnen. Jeg har rullet hvis jeg har lyst til å pushe på. Let's go. Jeg dør, jeg kommer nå. Jeg dør, guys. Distracting, distract. Hva er det greia? Åh, der er jo one shot da. Ok, greit. Ja, hvor lenge var det den da? Han må ha 81 one shot da. Åh, fikkert den er spydet. Dreper den da, så helt alene. Du, I'm not melting this shield fast enough. Okay, push it. Nice! Jævla Randor, det er så sykt broken! Åh, fy faen er broken det jævla spillet der, altså. Holy shit. Jeg har spillet the game. Need to kill Bastion. Really? Jeg kan deal med Bastion, det er ikke noe problem. Ok. Han har liksom... Det har vært det største problemet hele tiden. Altså, så lenge jeg ikke blir Reinhardt-hurtene, så er det fine. Jeg trenger healing. Han soldier er der borte, han vet ikke hva han skal dille med. Bare si sånn. Jeg må nesten løpe rundt, jeg. Uro, jeg spiller også. Soldier er ganske low. Ja. Soldier er ett oppe! Nei! Altså, vi må bare prøve å komme oss ut. Soldier hoppa ned, soldier hoppa ned. Jeg skal prøve å dille med Bastion nå. Jeg dille med Bastion nå. Bastion er ett oppe, Bastion er ett oppe. Kan noen bare hitte han? Oh my god. Oh, what the fuck? Ok. Bastion på toppen her. Jeg har ulten da. Ja, bruk 100% av han på Bastion. Pepe hans. Soldier Root er jo uset på Bastion, for da får jeg ikke headshots lenger. Bastion is mega carrying right now. Det er bare Bastion som er mega problem, fordi vi kommer oss ingen sted fordi han mega rapture showen mitt. Det er Soldier som ødelegger, ass, for meg, ass. Jeg kan drepe Bastion, liksom, men... Ja, men drep Bastion nå! Ja, Bastion nesten tar i single time. Ja, men problemet er at Soldier holder meg unna fra å drepe Bastion. Ja, det er det. Oh my god. Reinhardt er bare rapture-y. Dude, ja, helt ærlig. These guys are cringe. Han brukte hult da, for rett kill. Jeg vet ikke om det... No, det var ikke et kill. Karels bare hult til meg. Let's go. Yes, sir. Tanks, hvor er tanks? Har vi tanks? Jeg er på venstre siden. Ok, er du klar? Tanks har blitt delay her. Heal meg, heal meg. Bastion er død, Bastion er død. Go. I sacrifice myself for Bastion. Go, go, go. Det var Soldier. Ikke sant. Det er faktisk... So cringe. Yep. Get me the fuck out. Easy. Supersyrt. Nei, topp. Ok. Skal ikke vi ha spillet litt normals da? Ha det litt gøy? Fuck det. Ja, fuck det. Helt ærlig. Åh, må spille ranked mot de 12 folkene som fortsatt spiller og spiller. Nei, det var jo gøy da. Vi ble jo ikke knust liksom. De er jo dårlige de også. Vi er bare dårlige. De hadde en strat da. Ja, men vi taper ikke hver gang. Hallo. Nei, nei, nei. Første gang. Vi har 100% lyst til å ta den. Det har vi ikke. Vi knullet oss da på... Vi vant en gang i går. Atelier Games. Jeg og Psyra vant i sted. I don't want a kill game, guys. No prox bombs. Big healers. Hva for noe mode er det? Payload etter capture point. Vi capture først et point, og så er det payload etter. Du har DPS, Herman.
let's go. Wait, kan jag inte ändra på? Du kommer att få lite healing, ass. Ja, I don't care, I want me healing. Här är spel som är, okej, jag har den, och så har vi... Sup, gamer? Så har ni emote, då, som ni spelar. V. T. T, ja, ja. Så har jag satt och tänkt healing. V är ju melee. I need healing. I need healing. Melee? Melee button doesn't exist when your only melee weapon is right click. Left click, I mean. Kutta, I need healing. Holy shit, se på han duden på motståndlaget. Any gamers? Yeah, no. Yeah, that is high level. Det er sånn... Jeg vet ikke hva det er, ikke? Level, legit. Han alene driver å gjøre at vi sliter med å lage nye ikoner og sånn, ass. Det er ikke kødd engang. Ah, takk til Down with the Shield! Down with the Proletariat! Jeg skal si fra tidligere neste gang. Nei, for helt ærlig så visste jeg ikke at vi hadde en Zarya engang, men... Ok, la oss chille litt grann. Åh, jeg er healing! Healing! Jeg tenker healing! Kill these fucking things! Hva er du da? Zarya? Jeg har 100 charge nå, jeg er mega strong. Jeg er kill sammen. Jeg må bare overleve. Drepte Ash. Go, jeg dreper Symmetra! Symmetra dø! Takk opp den apen her da. Jeg skylder deg, Axel. Kill this guy! Kill! Go! Take the fucking lasers! Thank you! I'm sleeping. I'm not fucking dead. Go, Axel! Go! Oh, I'm dead. I'm killing everything! Nice! I'm killing teleporter. Jeg snakk nå, Pokon! Ok, jeg tror ikke du trengte å bruke den nå, men... You know, fine. Fuck the bot! Ser du? Vant du. Bare på grunn av meg. Easy. Oh yeah, that's torren. Det er torren din. I'm just vant til WS. I'm payload gamers. Oh yeah, I'm killing. Jeg må uronisk maintaine... Maintaine charge. Da har vi split boys. Nei, it's fine. Well, it's torren. Healing bomb incoming. Oh, fuckings. Jeg dreper henne. Frykt ikke. Så ikke la sammen for noe. Det er en fair, da. Ok, nå trenger jeg desperat healing. I will be the healing, bitch. I'm gaming. Er det god, da? Jeg har ult. Come on, I'm mercy. Ok, Axel, gå. Axel, er du klart å gå? Åh faen, er det vår ult? Nei, det er vår ult, ja. Ok, he's killing. Kan dere må deale med det igjen, da. Ok, det er en monkey menn med spås. Åh, det er ikke skrevet. Jeg har ikke til å sove. Glem det. Push karten. Gi faen i dem. Just go. Ja, ult, jeg prøver å snike meg rundt. Det er jo sneaky. Åh shit, det er en appe bak oss. Hva faen er elen min? Oh, fuck. Help. I'm almost dead. I'm in the middle of it. Out of it. Oh, faen. No, I'm dying. Oh, I'm dead. Fuck, jeg hadde 100 charge. Du bomber seg det 360 low-scopene, ass. Bomb slakta meg over disk. Han bare skjøtt et skudd med her i luften, og sånn, boom. Jeg så ikke Obo bare. Han var kross. Search. Bare løpt der, vet du hva? Jeg skal til... Åh, jeg har damage, jeg vet ikke. Uff. Hard guys. Håkon, løp! Jeg løper. Wow, I got fucking rock in my face. Ok, Axel, go, Axel, charge. Jeg gir deg skjold. Oh my god, han blir ikke plukket opp. This is cringe. Jeg er ult, jeg venter til en ult angle. Jeg går rundt bak. Ja, men unka fucking... Det er turret bak oss, hvis noen vil... Ult angle! Kill them all! Jeg døde til faktisk turret og stod sånn bak masse piss. Har du rest... Thank you, sleep. Jeg har aldri rest. Det skal jo gå. De klarte det, faen.
Ok, Eddie, legit, når jeg får 100 charge, hvis du bare står og healer meg og charger meg, så kan jeg legit bare drepe alt. Bare vent til jeg får max charge. Fuck opp turret da, takk. Drep Winston Backlund, Winston Backlund. Jeg tar Bob til helvete. I'm healing so much. Noen som har charge her. Å, Bob! I'm healing so much. Drep the Mercy. Dude, jeg får ikke nok charge til at det er verdt å spille Zara, egentlig. Skal jeg være helt ærlig. Get me out of here. Åh, Torren Gaming. What the fuck, hva er det jeg dødde til? Du dødde til en granat. Jeg tror de har litt mye hitscan for deg, Herman. Jeg tror du burde bytte. Hey guys, I'm back. Ok. Og du har ikke... Hva faen spilett da? Ta en showdag sin. Bare gi den til meg, så dropper jeg showdags. Soldier gaming time. Ja, men det er bedre om du dropper showdags først, for da kan du ikke se det. Du spiller ingen roll, du knuser alltid. Jo, jo. Å faen. Så fett er sykt! I'm killing them all! Dead. Bans. Åh faen, du er død! Åh, men apen gaten, ass. Ja, den apen, ass. Hira sølen mitt at all times. What the fuck is here? Still him. Hell. Brenna. Need help. I'm running. Du er helt alene, Apen. There's a monkey in the back line. Ah, du må ta karten. Let's go. Nå er jeg max charge. Let's go. Monkey will run me every time. Sanchi, I'm so sad. Hvor er du? Jeg er ult. Man. Jeg går fra null til angle. Sigmas. Ult angle, kill them all! We're not killing everyone. I'm not killing anyone, that's for sure. I'm not doing anything, because I I'm die killing everyone! Oh man! It's time to go! I don't get it! This is incorrect! I'm literally killing everyone! I fikk legit sånn 3 solo kills der. Jeg prøver å holde meg på karten, jeg bare. Inntil noen klarer å komme seg tilbake. Vi kunne spilt Reaper mot Winston. Det er en nice counter. Du er lost. Sag. Get on the cart! I'm getting pushed off the cart! Jeg er på... Mercy dead! Faen er det? Ok, neste gang så burde vi bare picke... Nei, burde vi bare picke Reaper for lengst. Reaper har vært dritnice en kompon der. Ja. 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 Hvis Winston er problemet, bare pick Reaper. Det er bare... Han kan ikke gjøre noen ting. Jeg kan fille det, jeg spiller hva som helst. Det kan jeg også forstå ut. Jeg har litt digg å spille noe som ikke var Reinhardt. Føles ut som jeg gjør litt lite. Med hender du? Men det er bare liksom, når vi ikke dealer noe damage, så føles det ut som Reinhardt gjør ekstremt lite. Jeg vil gjøre damage. Fordi at vi ikke, altså, ja, jeg kan prøve den likevel, men... Hva vil du spille, da? Hva vil du spille? Ok, da spiller du det. What do you wanna play, dude? I feel... Please, spill de... Nei! Hvorfor sa jeg det? Hvorfor sa jeg det? Du burde jo bare picka noen. Jeg burde bare picka DPS. Hva er det ult min gjør? Hvem spiller du? Du kan fly. Hvis du holder i space, så flyr du hele tiden. Sånn du flyr hele tiden, og så får du all healingen din sprer seg til de rundt, og damagen også. Så du kan skive det og heale flere. Nei, det er den gamle. Ja, det er en din som resser nå, ikke sant? Ja. En resser, og den gjør også at resten er på nesten null... Spilte ikke du nettopp... Ja, spilte ikke du Mercer? Nei, jeg hadde kua opp i sånne falske, så fikk jeg ikke huske. Nei, Eddie spilte akkurat Mercer. Jeg spilte bare en min, altså, jeg trykket jeg skjønner ikke. What the fuck? Men, og så kan du rest på dritfort når du... Ok, Axel, drop shot da. Du må hjelpe oss bak oss, faktisk. Det er en TP bak oss, kan noen deal med den? Jeg dreper den TP'en, jeg. Gjerne, drept båten som gikk gjennom den også. Back off the point. De er bak oss på pointet.
Jeg trenger healing. Åh, jeg trenger healing badly. Kjør deg. Ja, det er en charges, da. Drep han Sigmann, da. Drep han Sigmann. Drep Sigmann. Nice, herlig. Nice, Axel. Nice, Axel! Ok, kill him all! Drep Winston, Winston! Hjelp meg, hjelp meg! Just kill him all. Det er ikke noen flere bak oss, eller? Nei, vi har drept alle. Har vi ingen healer som lever? Ja, er det så... Er det så... Ok, dropp solo, Axel. Please, I need healing. Jeg kan slå for dem 7 sekunder, Axel. Wait. Got you, homie. Nice! Wow, pretty like that. How cool is Winston? The fuck is happening? Åh, jeg tenker healing, jeg tenker healing! Vi blir rekkert av Winston bak her. Ok, Sifra, jeg visker det. Har vi res? Ah, fuck. I think we give... Åh, nei, ok. Kan vi fighte det? Jeg kommer, jeg har ult. Du synes det er så Bob fucking up my ass? Help me, for fuck's sake. Jesus! Kan jeg retake igjen? Ah, jeg tror det blir vrint, ass. Jeg er her nå. Nei, jeg gir opp. Det er gone, bare. Jeg tror det blir vrint. Ok, nå holder jeg i 4 minutter. Vi må bare back off litt. Så holder vi det på midten her. Ja. Shit. Jeg dør. Drep Winston, drep Winston, drep Winston! Han akker opp! Nice, herlig. Kill this fucking... Kill it all, kill it all! Hva er det som plukker skuddene mine? Jeg skjønner ikke. Sigma barrier, blant annet. Ja, men den er jo et skjold, men det var noe som bare gjorde at de forsvant. Jeg bare dealer ikke damage, liksom. Nei, jeg tror ikke det er noen som gjør det. Nei, fucking noe. Oh, weird. Åh! Jeg prøver å heal deg. Nice, herlig. Winston, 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 Winston! I'm on the way! Åh, faen, jeg fucking... Åh, nice, Axel. Dritbra. Det var jævlig clean. Go, Axel. Go, go crazy, go stupid. What the fucking barrier? I'm so fucking... Åh! Jeg må tenke på X. Åh, fuck. You're so bad, holy shit. Vel, jeg fikk 3 gummi av deg. I'm happy. Jesus Christ. Jeg fikk gull damage og gull eliminations og gull objective kills. Jeg fikk gull healing. Yeah, I got bronze damage, guys. I'm cool. Yeah, that was not them. What the fuck, man? Holy shit. Jeg hadde ikke gold damage på Junkrat, jeg hadde gold kjøpt. Nei. Jeg hadde gold damage om Saria hele gamet. Yeah. Nei, skal vi bare... Kom igjen, Herman. Ett til, så legger jeg meg. No. Come on, Herman. Kan ikke la... La deg tape. La deg tape? Come on, Herman. We're gonna win! No? Okay. What the fuck? Leave on Discord'en? Jeg gjorde det. Yep. Surge. Alright, go one more. Ja. Jeg skal legge meg etter denne uansett. Alright. Er det noen som føler seg kalde til å spille Reinhardt, eller? Eller Orisa. Vi må ikke spille Reinhardt. Eller noen poggers med Skjold, for det er litt sånn... Vi må ikke spille Skjold heller da, vi kan spille Zarya. Skjold er litt sånn megabroken liksom da. Vi kan spille Zarya komp, Zarya Diva, whatever tank. Så lenge det ikke er liksom Zarya Roadhog, så er vi fine. Ja. Har litt sånn Roadhog jeg hadde lyst til å prøve å spille da. Ja. Busan? Nytt map, question mark? Oi, hva?
Nei, what? Det føltes kjent ut. Maybe, I don't know. Nice healer! Healer?! Mama har garra DPS main, jeg bare fører det. Nei, jo, jo, Junkrat main. Nei, takk skal du ha, vil du spille? Nei, jeg prøver meg på Rodog. Det er enkelt DPS. Jeg har ikke spilt Rodog på dritt lenger, men... Åh! Det er to DPS rolls igjen, ok. Men hva er det her for noe? Har vi spilt... Vi har spilt en map her før, Axel, har vi ikke? Ja, vi har det. Nei, what? Nei, har vi ikke. Åh, det er det! Det her mappet tror jeg er det som kom ut akkurat i det vi sluttet. Kan godt være, ja nå. Jeg har ikke kontroll på når vi slutter eller helt at jeg skal være tærlig. Oh my god. Her er torren, holy shit, det var en full spot, what the fuck? Du kan ikke bare få full score. Man, det skjøt. Oh my! Men hva faen er objektet da? Høyre. Nå kan han gå ut nå! Åh, Eddie McFreddy, ass. Du gode, du gamle, du frie. Oh, fucking hamsterball! Han er kontroll, da. I think I'm the last person here. Oh, I'm here, but I'm not on the ground. I'm dealing big damage. Dirt shielding! Åh, hei, kom med Eddie! At last, he arrives. I'm dead. Oh. I'm dealing big damage, holy shit. I think it's desperate healing though. Where is Mercy? I need healing, Mercy. Whoa! Mercy, I really need healing. Mercy. Fuck that dreams. I held around, I can't really go off control. Reviving! Reviving, reviving, revived, I'm revived. Han er Reaper, dude, når Mercy er på vår side. Ja. Drep Mercy, drep Mercy, drep Mercy. Den er jo alene på en til, hvordan lever den da? Oh my god, ikke si hun overlever, hun overlever, fy faen. Hun heller overlever, bro. Reaper dead. What the fuck, dude, jeg prister noen sekunder jeg trykker på ulten min! Hva er dette her for noe opplegg, da? I really need help, Mercy. I'm soaking damage, and I'm not dealing any. Mercy, jeg hater når Mercy bare blodnekter å heal meg. Ellers har jeg kanskje bare ikke ser det, jeg vet ikke. Det er litt sånn hard å se for deg noen ganger, ass. I guess, men jeg vet ikke, det er liksom, du spiller jo heal, sånn at jeg er langt for å heale meg, liksom. Langt for å heale Håkon. Det er jo sant, da. Det er jo den eneste, altså, heale Mercy for deg, da. Fuck opp den jævne ballen der, da. Under ditt! What the fuck? Is this hero? Why? I died. Man, Sigma kinda strong. Nice! Hvem fikk pointen? Nice. Fuck. It's just... Du da, takk jeg det. Dude! Ah, dude, I'm swapping. Det går ikke med han jævla faen. No, nei, Mercy. Det går faktisk ikke, ass. Bruk ulti, men. Jeg gidder... Ja, men det er ikke noe vits, fordi at jeg bare instantly går til å dø. Jeg kan gjøre det, men jeg kommer bare til å instantly dø, for jeg har ikke healing. Han slått. Nei, jeg ulti, liksom. Jeg vet ikke om den er back out, eller? Jeg vet, så jeg flyr ut på siden og kommer til å ulti. Åh, hvor jeg mistet sleepen! Dude, fucking... Begge healerne er død, begge healerne er død! So is ours! Hva er pointet? Go, go, please, for the fuck. Vi har hatt en hamsterball i hvert fall en snar i en halvtime. De har healers, hvordan vinner vi ikke? Fordi at de hatt en hamsterball i hvert fall en snar i en halvtime, og jeg klarer ikke å treffe ham med noe, for sugger. What the fuck, de har ingen, de kan ikke self-heal engang. Dude, what the fuck is this? Bronze healing again. What the fuck, hvordan gjør du det? I have zero healing. Jeg skjuter bare meg hele tiden. Altså, jeg bare... Kanskje du sikter mer, altså, med scope? Sikter mer? Sikter mer med scope? Get fucked. Nei, jeg burde sikte mer, ass. Helt ærlig, jeg tror jeg bør skru på skjermen. Da, Pound Tracer. Det kan funke. Sigma er tank? Make a stick further behind, I don't know.
fuck, hva? Har Sigma healing? Hva har vi akkurat attack? Ja. Altså, det eller er... Der, capture Nei, vi har vært defense, ja. En bouncer, barrier, det er den der, ja. Ja, ikke prøv dette her. Sigma? Hva faen er left-shiften min? Åh, det er, åjo, prank token, shiften hans, det er et sånn lite skjold som blir klettring. Ja, da gjør det mening. Og den tror jeg er recharger skjolden, tenker du det? Det kan jeg godt være. Jeg tror det er recharger et eller annet. Jeg tror det er et eller annet du må charge opp. Primercy. Hvorfor driver du noe damage boost meg? Primercy in the air. Primercy er fucking bad, ass. Holy shit. Oh, so low. I left the Reaper. Nice. I can't do anything. I've been hacked. Okay, I swing ball on. I better do right now. Nice. This fucking little bitch. Du blir spiller min basically. Du kan ikke bli knocka tilbake med shiften min. Det er det. Dude, I'm killing everything with Tracer. Heal me for fuck's sake. Det er faen mye ut. Hvorfor damage booster på? Tidligere noen med den. Nice, der da. Han har rått det. Til å få den her, så kan du fuck. Hun hopper etter meg. Hvem er det der? Du, den jævla hamsterballen der, hva var det han skulle drepe, ass? Faen, han har jo klart å se. Han er så ekstremt, ass. Jævlig, ass. Han har drepet han seg, han har faktisk solo i denne gangen. Du, damn fucking killing, holy shit. Åh! Hey! The sleep of dude! Vi fikk Tracer! Gud, han bare lønker oss hele ut av kameraet på den delen. Ja. Vi driver og har jo en over oss her litt, husk du sånn. Ja, det var noen av oss som sidoke. He died. Pass på Reaper, han har hella ult akkurat da. Drep Tracer, drep Tracer. Hvor er Reaper? Tracer som er så fett i det. Reaper er på bakken her da. Han er rundt foran meg. Kan du kill ham? Tracer, ett oppe! Bare drep henne! Bare drep henne, ett oppe! Så da er det litt ett oppe. Der er han død, heldigvis. Drep Reaper, drep Reaper! Shalom! Ett oppe, ett oppe. Jeg drepte Reaper. Åh, strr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 
To mercy, mercy load. Let's go with her! I'm reloading! Creeper. Jeg trenger healing desperat, ass! Hvordan? Kill him! Hva som er HP? Jeg har tre HP! Jeg skal ha fucking mercy. Jeg har healing pads. Kill mercy. Jeg har healing. Endelig. Drep mercy, drep mercy. Eller Farah. En av de to. Ops. Jeg har legit ikke nok DPS til å drepe henne. Maybe if we kill the healer. Oh shit, jeg var fucking... Bastion! Det var det... Gå som farma. It's fine, bare samle. Group up. Gå som farma. Group up. Gjorde du det? Nei. Nei? Vi må ta point... Vi tar det igjen. Ja, vi, vi har god tid, vi har god tid. Så bare ikke begynne å løpe inn og dø alene. Ok, nå fikk han nice pick. Vi må nesten... Jobba sin over da. Nice pick. Og de har Bastion. Jeg er nede i Bastion, det går bra. Jeg er nede i Bastion, det går bra. Jeg bare kommer her på pointet, jeg skal bli pressure. Jeg dreper begge. Mercy og Bastion. Eller bare Mercy, I guess. Jeg trenger hjelp. Oh my god, dude. This... Bro, this hamster. Jeg bytter til Soldier for å deale med Sokara, han. Damn, this fucking Bastion. Han bare sitter her og bønger, ass, og så... Ja, jeg skulle drepe ham, men så ble jeg faen meg Farah. Bare slakta Farah, som er damage boost, da. Du, det er så broken og damage boost av Farah, men vår Farah... Nei, vår Mercy er jo helt i boksen. Kill him! Skyt han! Oh my god, bro. He's so alive.
Wow! Drep Mercy, drep Mercy! Man, any healers in the chat? Behind you. Oh, yeah, sorry, I'm back in. Ok, vent ut den ulten her da. Yeah. Faren er død. Oh, soldier på høyre siden. Ja, vi må gå på den. Jeg trenger desperat hjelp, ass. Jeg har to oppe. Åh, hjelp meg! No. I fucking hate playing with... Hold up. What the fuck is this? Go, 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 go point, go point, go point! No point! Dude, how are we so fucking bad? No pro. Du, jeg får gold i alle de tre tingene hver gang. Jeg tror det er bra å si det, jeg skjønner. Nei, jeg skjønner ikke DPS. Ok, vet du hva, jeg har lyst til å spille healer. Jeg vil prøve healer. Altså, nå skal jeg sikke, men neste gang vi spiller, så må jeg vil prøve å spille healer igjen. Ja. Kult! Ja, he killed me. He killed me. I played the... hero that's bad against him, and he killed me. Fucking bastard. Incredible. Incredible. Alright, boys, jeg stikker. Ha da. Hallo. Yes. Hello. Hello. Hallo. Hallo.